Her vet du, yes, vi må ikke, nydelig. Ok, hvem er det som er mest rolig her? Hvem er det som er mest rolig? Altså, better meg her har vunnet, vet du. Hallo, du gjør ikke sånn folk er på film nå. Kom igjen da. Ned i hullet. Slutt, det var vanskelig. Jeg gidder ikke. Sånn, ned i hullet. Der da, takk. Riktig god dag alle sammen, og hjertelig velkommen til episode 4 av Minecraft Hardcore-tellet min. Mitt navn er Fredrik Norvin, og det er kjempehyggelig å se deg. Du får da huske å legge en stor tommel opp på videoen, ta også abonner på kanalen, og sist men ikke minst, ta også klikk på bjella med en gang. Husk folkens, nå over til det aller beste. Nordavind-merch er selvfølgelig ute, og så skaff deg en av Norges feteste og mest komfortable hettegenser eller t-skjorte. Link finnes selvfølgelig under i beskrivelsen. Så vi startet hele episode 4 fra utkikkstårnet mitt her nå. Det ble litt oppdatert fra den forrige tårnet som jeg lagde i forrige episode. Det ble det. Jeg måtte dessverre ta og ødelegge det og bygge opp noe helt nytt. Og det her ble jo bare helt insane. Noe helt fantastisk. Altså, se på den fantastiske utsikten hvor jeg har fått fra det her svære tårnet her. Altså, det er seriøst. Det er prikken over igjen. Vi kan se absolutt alt der. I dagens episode skal vi ta og slå opp litt mer. Vi skal ta og fortsette å ta oss dyr. Vi trenger mer oak wood her nå, for det trenger jeg en god drav. 1, 2, 3. Sånn som det der, og så samler vi opp en der. Og så slår vi opp en, skal vi se, en her. Og en der, og en der, og en der. Da er vi allerede godt i gang, folkens. Vi har tenkt å ta oss utvidd. Se at nå har vi selvfølgelig tatt oss og laget et lite kosehull her. Skår jeg ned selvfølgelig den der kua der, og hoppet ned litt sammen med tre søver. Og så hadde jeg lykse for den søvene, hæ? Hoppet ned rett med tre søver. Og så har vi selvfølgelig en som ikke tør å åpne da. I det der kosehullet her. Storm her også, du skal få ta oss til å bli med meg, for vi skal ta oss og dra på en liten oppdagelsesferd. Vi må ta bare oss og kaste frem her oakwood-saplinger som jeg har her nå. Og så dampikaksen selvfølgelig, og så skal Storm få lov til å være med meg. For i dag skal vi ta oss og dra og bli den bortover dit. Fordi at jeg mener det, folkens, at jeg fikk øye på ett eller annet her nå. Mens jeg gikk og utforsket litt på serveren her i dag tidlig. Jeg gleder meg veldig masse videre. Så jeg må bare virkelig si det at denne Minecraft-verdenen som her som jeg har generert, den er fantastisk weird. Altså, den er super rar. Den er skikkelig snål. Jeg tror jeg aldri har vært borte i en Minecraft-verden som har vært så rar som dette her. Altså, bare følg med på det her, folkens. Bare følg med på det her. Altså, det her er det mest bizarre som finnes i hele verden. Altså, hvorfor er det to søver på toppen der? Hva gjør de på toppen der? Altså, her har liksom hele både familien som er, hele slekta, hele bordetslaget har vi her. Og så er det to sånne tullinger da, som er på toppen der. Hva gjør dere på toppen der? Og hvordan har dere egentlig kommet dere opp dit? Altså, jeg skjønner ikke det her. Banne om man dør oss. Men ikke nok med det, vi har jo dere svære grotta som er på toppen her. Jeg synes det er veldig, veldig fascinerende, for det ser liksom ut som det er på en måte et dragerer. Så nå skulle jeg liksom bodde en drag oppi her, liksom fanget. Søva bare sluppet av på toppen her, så jeg har virkelig galt seg, men altså bare følg med her, og det her er så kult. Den liksom passer så bra, den er liksom på kanten av på en måte hele, oi, caven på en måte. Oh, goddamn! Ikke drap meg, jeg spiller hardcore, bro. Altså, er det bare meg? Eller ser det der egentlig ut som mer eller mindre et sånt Star Wars fly, egentlig? Et sånt gigantisk, jeg husker det helt i hodet liksom på hva den heter, et sånt stort Star Wars fly, men altså det ligner helt sinnssykt på, bro. Altså, det er så spennende. Det er så virkelig spennende. Bare å dra liksom rundt omkring her i Minecraft-verdenen her, det er liksom en helt oppdagelsesverden uten like. Men jeg skal ikke ta oss og holde dere så veldig lenge mer på pillebenken, for nå er vi veldig snart frem på det på en måte jeg så. Jeg har ikke vært der helt ennå, så det er det som på en måte er ganske spennende, for jeg er litt usikker på hva faktisk det er. Er det her et Raid Tower, eller er det et Woodland Mansion? Altså, jeg vet virkelig ikke. Jeg har aldri funnet et Woodland Mansion før i Minecraft, så det er akkurat det som er spennende. Skal vi se nå, jeg så også at det var en beehive borte der også, så vi må også ta oss og lage litt beehus, og så så jeg også litt muligheter for at vi kan få oss og slå opp et grønt sånn greenhouse da, som er ganske fett egentlig. Men vi begynner å nærme oss det her nå, og det her er spennende. Altså, bare se på det her. Hvordan i svarteste kan et tre vokse på fire blokker i lufta? Men jeg er stokt ass. Det er village tårn, heter jeg? Jo da, det er village tårn. Wow, allerede jo. Allerede, bro. Nei, glem det. Du skal skyte oss, skal du det? Ok, du er ok, du fikk meg, dritt. Men dritt, du tåler noe helt sinnssykt med oss, jeg vet ikke helt om jeg tør liksom å fighte deg. Skal vi se om vi har noen blokk, eller vi har ikke noen blokk, ok, vi tar den tre her nå. Ok, jeg har noen bier her, vet ikke jeg. Åh, sinte bier! Oh god damn! Ha vekka! Slutt! Slutt! Dritt dere!
Mobbing! Mobbing! Så jeg må virkelig ta og gi min aller største beklagelse til dere, men når lyden høres ut som noe her, her er så mobbing, her er så mobbing, så er det veldig vanskelig å høre på hva jeg sier. Lyden er veldig horribel, ikke noe behagelig å høre på i det hele tatt. Problemet ligger i XLR-kabelen da, som går ut til studiomikrofonen min her nå. Jeg må ta og kjøpe ny, det må jeg. Men jeg gir dere heller en liten erstatning på cinematic shots av hvordan på en måte og hva jeg gjorde her i Raytor. Så det der var uten tvil et av de mest villeste kveldene jeg har vært på Blodby, når det liksom kommer til denne serveren her. Den var seriøst, den var helt sjukt. Men vi skal ta også hoppe over den andre ting, vi skal ta også slå opp til huset som vi skal ta også ha her. Den brønnen her, den er jo selvfølgelig litt rann i veien. Der kan også ta oss gjøre noe, egentlig bare til å ødelegge den her nå. Så at dem er her, den er helt grei. Jeg vet ikke om det er mulighet for meg å komme litt annet videre. Nei, men også, det har ikke så veldig med å si. Det som jeg i alle fall har noe å si nå, at vi skal ta også slå opp dette huset her. Så jeg tenker at jeg tar og starter fra, skal vi se, området her nå. Slår opp en her. 2, 3, sånn som det der. 1, 2, 3. Let's freaking go. Dette blir vel egentlig mer eller mindre inngangspartiet, tenker jeg. 1, 2, 3. Sånn som det her. Og så ser jeg, er det noen muligheter for meg på å kanskje gjøre noe sånn? 1, 2, 3, sånn kanskje? Altså, jeg tenker, nå tenker jeg veldig, veldig høyt her nå. Hvordan blir her nå? Storm, du må flytte deg. Du, beste hjemme vår skogmøst, og så flytte meg nå. For jeg ser ut til å gjøre dem til kirkevab. Så, jeg tenker at jeg tar og så ser dem her opp to høy nå. Så skjer det sånn som det her, og så slår jeg opp en sånn den. Det første kan du også gjøre er egentlig bare å slå opp grunnfundamentet, det er veldig, veldig viktig. Så da må jeg altså bare sløse bort så mye av det her som mulig jeg har nå. 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Så det her, folkens, er uten tvil. Wow! Du! Ok! Plutselig, ok, her er bossen da! Her er bossen da! Alright! Vi fant jo ikke bossen hit, sant? Vi fant jo ikke bossen. Men jeg fant den! Jeg fant den! Og det er ikke bare én! Det er to! Det er flere! De må komme hele veien! De må komme hele veien! Vil ikke det si at de tar landsbyen? Altså, jeg er veldig sikker på at nå er landsbyen i trøbbel, folkens. Jeg er veldig sikker på at landsbyen, folkens, er i trøbbel. Det her blir så gære, det her blir så gære. Vi må skynde oss. Det er akkurat det jeg sier. Selvfølgelig skal de ta oss og gjøre det. Jeg skjønte det. Sjekk her da. Selvfølgelig. Det er jo akkurat de skal ta oss og gjøre, vet du. Men en gang jeg skjønte måte at denne bossen jeg var her, så visste jeg at de skulle ta landsbyen, og det går ikke. Fisefinn! Fisefinn! Hvor er det han? Fisefinn! Hvor er det han da? Den kommer igjen her. Ok? Skal vi se hvor det er Fisefinn? Jeg må beskytte Fisefinn. Glem det. Løpende fyr med øks hadde meg! Ha det vekk, da! Hei! Ikke skjønne meg! Dere er dårlige, kom igjen da! Herregud, dere er sinnssykt dårlige, kom igjen da! La oss ta dem! Dårlige folk, ass. Dårlige drittfolk. Nå er Storm seriøst nesten død. Jeg gøy det ikke. Storm, kom hit. Det er ikke bra. De dreper alle sammen! Nei! Kom igjen nå! Du kan ikke ta mobs nå! Det er to stykker med øks der, ass. Bare til meg en zombie med øks der, vet du. Jeg er syke! Kom igjen da! Vi må save oss her! Kom igjen! Hjelp! Dette er døden for min del. Dette er døden allerede. Skjer det som jeg er rustet for deg, kompis? Nei. Jeg er ikke det hele tatt. Hjelp! Hvor er det, mann? Kanskje det er Marie det? Wow! Alright! Du var skummel da! Jeg er syke! Du var jo livsfarlig! Du tok jo nesten alt han jo! Åh, syke! Se hvor mye han drept meg. Han drept meg nesten på Eshtagen, derfor der. Han der kødde ikke meg, men hva skjedde med Raid da? Jeg tror alle villagerne døva. Jeg tror du sa bare ha det bra til absolutt alle sammen. Ja, det er ingen villager igjen. De har drept alle villagerne som igjen. Fisefinn er bort. Andre dumme villagers også bort. Alle sammen er dessverre bort. Og det er også store grunner av å takke være dere ubrukelige Iron Golem-menn der. Altså, enn å være så dårlig som du er, hæ?
Ja, skam deg, Bølger. Ok! Skam deg, se bare. Skam deg. Det er ikke noe vits. Det er ikke noe vits. Du er skyld for at alle døver nå. Jeg skal være med å hjelpe. Men hva du? Jo, du tar andre ting, du. Du gitt jo fokusere på om du skal beskytte eller. Helt ubrukelig, ass. Helt ubrukelig. Havvekk, da. Havvekk. Gå og hjelp gamle hjemme, for det er der du hører hjem. Du hører ikke hjemme i landsby. Du er en skam for landsbyfolket, ok? Sorry, kompis, men dette er slutten på ditt eventyr. Beklager, my man. Dette er slutten. I'm sorry. I'm very, very sorry. Men ettersom du ikke klarer å beskytte noen som helst, så må jeg bare gjøre det, altså. Beklager, kompis. Sorry. Så, som sagt, folkens, så er jo liksom planen her nå, det er å ha under her, så tenker jeg å ha en liten gård, ikke sant? En liten farm. Men da må jeg selvfølgelig sette opp litt ujevnheter, med tanke på at jeg for eksempel har, la oss si at her da blir en inngang, for eksempel. Så tar jeg cobblestone rundt omkring her. Skal vi se sånn eventuelt, og så kan jeg kanskje ta og bruke noen sånn fences her, kanskje. Sånn da, og så bruke noen fences her. Så bare på en måte vi får tatt av den litt randet, og så på baksiden her nå så bruker jeg også en god del av denne bloksen her. For det tror jeg kan også kjennes ut ganske så nice ut. Jeg liksom på en måte får tatt av den litt randet samtidig som jeg har på en måte en underkjeller da. Så siden at dette kommer til å nok så bli et ganske stort hus, så tenker jeg at vi kanskje tar en cobblestone og så en oppå der i stedet for. At vi gjør det sånn som her i stedet for. For da på en måte ser det litt mer innbyggende ut. Kan også kanskje ta og gjøre sånn her også. Men vi får se, akkurat nå tenker jeg at jeg tar bare og kovrer inn absolutt alt sammen, akkurat sånn her. Så med den lille mengden av børshull som jeg da har, så ble det her i alle fall akkurat sånn som vi har kommet oss akkurat nå. Det kan være at det også slår opp en liten rute her nå, men her ønsker jeg at jeg skal være litt lenger, for her ønsker jeg å ha litt høyere tak på. Men altså, selve måten på hvordan dette utfyller plassen, så ble det et veldig stort hus, det ble et ganske fint hus. Det er faktisk også store muretter for at jeg tar og slår ned akkurat sånn her, og bare gjør dem i oak-log, for eksempel. Altså, det er jo selvfølgelig muligheter for det også. Så som dere ser, folkens, så har vi en stor skog her med bare birchwood. Jeg har tatt også hugg ned en god del trær, 2,5 sekk, og så har vi en liten fossefall her nå som går ned. Jeg tenkte jeg skulle ta gjerne kartet. Og det er da på 3, 2, 1, let's go! Hoppe rett ned i fossefallen, og rett ned, og så kan vi ta oss bare litt annet. Man må selvfølgelig også ha muligheten til å være litt barnslåss når man spiller her også. Og så, som sagt da, så selvfølgelig, vi ser jo dere fyrtårnene her, ikke fyrtårnene, vi ser jo dere uskikkstårnene der. Så sinnssykt bra også, det er ikke en måte på. Men nå, folkens, nå er jeg faktisk så sinnssykt giret på faktisk å fullføre huset. Så vi har veldig, veldig lite som står igjen nå. Altså, se på det huset, folkens, her. Se på hvordan det huset her har blitt. Altså, har ikke det her blitt helt fantastisk? Altså, jeg digger dere huset her. Altså, det ble så fett, på en måte, med dere lyse tonene fra Birchwood nå. Det som tar oss gjenstår, som sagt, egentlig, er å bare ta og pusse opp litt av inngangsdelen her. Skal vi se nå, så du kan ta og lage en liten sånn inngang her da. Gjør det sånn der, og så lar vi den litt dørt ligge igjen. Samme tar vi og gjør her nå, ikke gjør det akkurat sånn nøyaktig sånn. Skal vi se nå, bare til å ødelegge dere her. Problemet her da, det er liksom at jeg skjønner ikke helt på akkurat på hvorfor jeg gjør det her, siden at jeg har jo ikke noe cobblestone, jeg har jo ingen verdens ting igjen. Det er jo det som er det liksom det mest komiske med hele det greia nå. Altså, hva er det jeg har? Jeg tror jeg har litt annet ansett, liksom. Jeg har noe mer i det hele tatt, eller? I denne fall, på toppetasjen, eller da på andre etasjen, så har vi selvfølgelig storm, sånn at jeg vokter her, for da har jeg fortsatt det raid-greien. Her blir det garantert lite en liten trapp oppover. Og ja, jeg har kun gjort toppetasjen, folkens. Jeg har kun gjort toppen her, og ikke på andre selv. Så jeg får se fint ut, og for det er det jeg skal bli ferdig med. Det er dere som dere ser det, sånn her. Så skal jeg ta selvfølgelig til å fylle ut når jeg ikke recorder. For det er litt sånne ting som er i alle fall kjedelig. Og så skal vi se, Storm, hvis du blir med, da begynner det også å bli mørkt. Det kan jo få sånn at jeg bruker deg som hovedhus om, i forhold til å se. Og inn her så har vi da en liten nedgang da, til en liten kjeller da, som kommer til å bli veldig, veldig snart. Det kan også være at jeg bytter ut gulvet her med litt mer mørkhet, etter for å få en litt av den sånn break in the contrast som jeg alltid snakker om hele tiden der. Når jeg bygger og gjør det egentlig. Med en liten kjeller her også, kanskje litt sånn storage room, og så blir det her, blir veldig koselig med både kua og søva og alt det som er. Men vet du, fy flate, for en episode, folkens, for en sinnssykt fet episode. Altså, den digger jeg virkelig, digger episoden her. Jeg har vært kjempelang, altså, nå har jeg filmet i en og en halv time, liksom. Jeg har vært superindustrig, og har gjort masse sprell, vi har gjort masse spennende, kule ting. Så du får ta og legge en stor tommel opp hvis du allerede ikke har gjort det. Du får ta og abonner på kanalen hvis du allerede ikke har gjort det. Du får ta og klikke på
kveld der, hvis du heller allerede ikke har gjort det. Og så får du ha en fantastisk fin og videre. Og husk selvfølgelig, kjøp deg Stone Merch. Ha det!